Kjære VR-menighet. Julaften 2020 ble annerledes enn vi hadde håpet. Men vi vil på denne måten ønske velkommen til en samling om julebudskapet i ord og toner. Det blir også tre korte gudstjenester i kirka, der vi har påmelding på nettet og plass til 50 deltakere på hver gudstjeneste. Men selv om mye er forskjellig, er budskapet det samme. Og Jesus er kommet også til oss. Denne kvelden er han spesielt nær. Stille natt, hellige natt. Barna er vår største skatt. La oss be. Kjære Gud, du sendte englene dine til Betlehems markede den første julenatten. Vi ber deg, lys for oss i mørkene, og la oss som gjeterne finne veien til badene i stallen. Han som også er her, ikke oss på Vea, denne julekvelden.
Amen. Ære være Gud i det høyeste. Ære være Gud, den allmektige, som var og er og som skal komme. Thank you.
Det skjedde i de dager at det gikk ut befaling fra keiser Augustus om at hele verden skulle innskrives i manntall. Denne første innskrivningen ble holdt mens Quirinius var landshøvding i Syria. Alle dro av sted for å la seg innskrive, hver til sin by. Josef dro da fra byen Nazaret i Galilea opp til Judea. Til Davids by Betlehem, siden han var av Davids hus og ett, for å la seg innskrive sammen med Maria, som var lovet bort til ham, og som ventet barn. Og mens de var der, kom tiden da hun skulle føde. Og hun fødte sin sønn, den første fødte. Hun svøpte ham og la ham i en krybbe, for det var ikke husrom for dem. Det var noen gjetere der i nærheten som var ute på marken og holdt nattevakt over flokken sin. Med ett sto en Herrens engel foran dem, og Herrens herlighet lyste om dem. De ble overveldet av redsel. Men engelen sa til dem, frykt ikke. I dag er det født dere en frelser, i Davids by. Han er Messias, Herren. Og dette skal dere ha til tegn. Dere skal finne et barn som er svøpt og ligger i en krybbe. Med ett var engelen omgitt av en himmelsk herskare som lovpriste Gud og sang. Ære være Gud i det høyeste, og fred på jorden, blant mennesker Gud har glede i. Da englene hadde forlatt dem og vendt tilbake til himmelen, sa gjeterne til hverandre. La oss gå inn til Betlehem og få se dette som har hendt, og som Herren har kunngjort for oss. Og de skyndte seg av sted og fant Maria og Josef og det lille barnet som lå i krybben. Da de fikk se ham, fortalte de alt som blitt sagt om dette barnet. Alle som hørte på undret seg over det gjeterne fortalte. Men Maria tok vare på alt som ble sagt, og grunnet på det i sitt hjerte. Gjeterne dro tilbake. De lovet og priste Gud for alt de hadde hørt og sagt. Alt var slik som det var sagt det.
Jeg vil helse dere alle med to ord ifra juleevangeliet. Heile folket. Vi har lest ifra Lukas evangeliet om engelen som sa, frykt ikke. Jeg kommer til dere med bud om en stor glede. En glede for heile folket. Ingen skal være i tvil om adressaten. Og budskapet skal synges og preikes utover menighetene våre også i denne julen. Det gjelder alle. Ingen er glemt. Gud har tenkt på oss alle for å gi oss si glede. Men først må vi la det skine for oss selv. Jeg er reknet med. Jesus kom til meg. Men ikke bare meg. Det gjelder alle i sammen. Alle som bor her. Ingen er glemt. Gud har tenkt på oss alle med si glede. Og det skal være en stadig uro for oss. Alle må få høre om det undre som har skjedd. Og budskapet skal nå enda lenger. Ikke bare for oss i Norge. Det gjelder alle nasjoner og alle folkeslag. Ingen bor så langt vekke at de ikke har rett til å få høre om frelseren som er født. Der er mye utfordring i juleevangeliet. Så mye at det kan gjøre oss rastløse midt i julefreden. Alltid videre med det viktigste. Gledesbudskapet til nye mennesker og til nye generasjoner. I Jesu fødsel.
en av de fineste julesangene våre, plassere budskap om lyset som skiner denne kveld til våre bygder her på Vestlandet. Det er Jakob Sande sin sang, «Det lyser i stille grender». Den skal vi synge nå, for dette lyset fortsetter å skine, og her på Vea og på Salvøyene som vi ser i bakgrunnen. For noen år siden hadde vi en barnehage som skulle være med og pynte i kirka til jul. Men når de skulle sette opp krybber, da kunne de ikke finne Jesusbarnet. De lette overalt. De sprang og de ropte, «Hvor er Jesus? Er det noen som har sett Jesusbarnet?» Men uansett hvor store innsats de hadde, så kunne de ikke finne Jesus. Til slutt var det de og jentene som fikk en god idé. «Vi kan vel lage en ny Jesus», sa hun. Og Jan fulgte opp enda mer. «Når vi først er i gang, så kan vi jo lage mange Jesuser». Jeg skal ikke tolke dette, men jeg har bare lyst å si en ting. Hvis Jesus er vekke, da mangler det aller viktigste. Det er mye vi er opptatt av nå i julen. Og det kan være både fint og godt. Men det er bare ett som er nødvendig for at det skal bli jul. Det er barnet som ble født i en stall og ble verdens frelser. Hvis vi har mistet han, da går det an å finne han på ny.
For han er jo her, midt iblant oss. Og han vil møte oss akkurat nå. Nå skal vi be i lag den bønnen som Jesus har lært oss. Vår Far i himmelen, la navnet ditt helliges. La riket ditt komme. La viljen din skje på jorden slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld, slik også vi tilgir våre skyldnere. Og la oss ikke komme i fristelse, men frels oss fra det onde. For riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen. Denne sang- og musikkgudstjenesten er snart slutt. Vi vil takke alle som har fulgt oss, og så vil vi ønske hverandre en velsignet julekveld, i vissheten om at aldri forstummer tonen fra himmelen i sjelens glade pilegrimssang. Ta imot velsignelsen. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen. God jul i Jesu navn.